sendt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Karmels hage, episode 26. Thérèse Alicheux. Forordet til hennes selvbiografi, En sjels historie. I denne episoden av Karmels hage ønsker jeg at dere skal få en introduksjon til Thérèse Alicheux selvbiografi. Jeg har sagt det i flere sammenhenger, og jeg sier det igjen. Dette er definitivt en bok man ikke låner, men har i sin hylle og tar frem med jevne mellomrom. Det hører med til vennskapets natur og har gjentatt kontakt og god tid sammen. Forordet er skrevet av karmelittnonne i Tromsø. Vi ber sammen. Kom, Hellig Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tunge mål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved Den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Forord til Thérèse Alicheux selvbiografi, En sjels historie, Sankt Olav Forlag. Forordet er skrevet av karmelittnonne i Tromsø. Det forekommer meg at jeg aldri har søkt noe annet enn sannheten, bekjente den unge karmelittnonnen Thérèse av Jesusbarnet noen timer før sin død. Denne boken er et sterkt vitnesbyrd om det. Langt fra å være en selvbiografi i ordets alminnelige forstand, er den en beretning om Thérèses åndelige vei, om hennes søken og dens frukt, sannheten. Om Gud og om henne selv, en sannhet funnet i bønn og gjennomlevd i en enkel hverdag. Hennes gledesfylte anerkjennelse av Guds barmhjertighets virke i henne har rørt ved en streng i utallige sjeler. Bokens over 100 år lange historie bekrefter dette, ikke minst dens usedvanlige popularitet, som har gjort den til en bestseller og klassiker oversatt til over 60 språk. En annen stor sannhetssøker og karmelitthelgen, den hellige Thérèse Benedicta av Korset, Edith Stein, beretter om sitt eget møte med Thérèses bok slik. Her er et menneskeliv som ene og alene, fullt og helt, er formet av Guds kjærlighet. Noe større vet jeg ikke om, og av dette vil jeg ta med meg så mye som mulig i mitt eget liv, og i livene til alle som står meg nær. Leseren blir stilt ansikt til ansikt med Thérèses enkle og varme selv, med hennes spontanitet, og ikke minst med det alvor hun tar Jesu kjærlighet på. Man blir snart begeistret over hvordan hun puster med evangeliet, hvordan hun føler seg hjemme i profetenes ord, og hvordan hun fører en naturlig og levende dialog med Guds ord. Thérèse, som aldri ble skolert i teologi, tolker skriften intuitivt, men går rett i kjernen i deres utsagn. Bibelen blir for henne en gruve med aldeles praktisk visdom, som hun fritt og naturlig deler med oss. Den moderne leseren, særlig på våre breddegrader, vil imidlertid ofte snuble i møte med Thérèses stil. Man oppfatter mye av hennes tidsfromhet og kultur som fremmed. Dette gjelder først og fremst denne epokes tendens til en viss språklig tilgjorthet, som man fant uttrykk blant annet i forkjærligheten for diminutiver. Flere av Thérèses metaforer virker rare og rett og slett irriterende. Likevel, hos henne, og bare hos henne, tjener diminutiver budskapets innhold, dog på en betingelse at man klarer å forstå deres rolle i å forsterke betydningen. Thérèses uttalelser bærer nemlig sannhetens tyngde i seg. Bak dem står hennes handlinger, hennes konsekvente indre kamp, hennes lidelses rå realitet.
Hun fyller med innhold de ord hun bruker. Hovedeksempelet er ordet liten, som hun bruker så rikelig, særlig i manuskript B. Ved første øyekast virker dette overdrevet og sentimentalt. I barndommen var hun, som den minste i familien, naturlig nok en søt lille Therese. Men når hun nå kaller seg slik, er det et modent valg. Ved det uttrykker hun en dyp sannhet om seg selv. En Therese som er skjør, som kjenner sin maktesløshet. Konteksten som manuskript B ble skrevet i, lar oss enda bedre forstå den ytterste eksistensielle fattigdom hun ville uttrykke, da hun undertegnet teksten med «La toute petite Therese», den helt lille Therese. For å komme til kjernen i hennes skrifter, er det derfor viktig å ikke henge seg opp i det som hører hennes tid til. En sjelshistorie er en bok som bør leses oppmerksomt, og med den innstilling å grunne over uttrykkenes virkelige mening. En viss innsikt i Thereses familiebakgrunn og klostermiljø kan være til hjelp. Therese Martin kom til verden i 1873 som datter av en velstående borgerlig familie i et land som da var langt fra å være homogent katolsk. 1800-tallet var historisk sett svært turbulent for Frankrike, noe som på det åndelige plan etterlot seg mange sårede sjeler og en voksende religiøs likegyldighet. Landets sekularisering var blitt et faktum, og en kjempende ateisme var på aggressiv fremmarsj. Kirken gjorde ivrige og ofte vellykkede forsøk på å reevangelisere folket, godt hjulpet av vekkelsen, som kom i kjølvannet av århundrets fire store Maria-åpenbaringer på fransk jord. Epokens fromhet var imidlertid preget av tendenser til en søtladen sentimentalitet, og paradoksalt nok også sterkt påvirket av angst, trist moralisering og rigorisme, noe jansenismen hadde etterlatt seg i den religiøse underbevisstheten. På denne bakgrunn blir det tydelig at det på ingen måte var selvsagt for familien Martin å være det den var, en genuint, gudhengiven og from familie. Louise og Célie Martin deltok i messen hver morgen og opptok og mottok kommunion hyppig, noe som var sjelden på deres tid. De lærte barna å gi avkall på sin komfort og materielle overflod for å hjelpe de nødlidende. De tok troen på alvor. For eksempel krevde det en god del mot og åndelig integritet av Louise, for konsekvent å holde butikken sin stengt på søndager. Men det var ingenting formalistisk eller overfladisk i denne familien. Døtrene vokste opp i en atmosfære preget av foreldrenes personlige hellighet og den kjærlighet de utstrålte. Dette religiøst trygge miljøet både beskyttet og satte krav, samtidig som det naturligvis ikke kunne sikre Therese mot erfaringen av sorg, tap og skuffelse. Alt dette fremskyndet hennes åndelige utvikling, slik at hun bare 15 år gammel ble moden nok til å vise et liv til Gud, innenfor Karmels strenge rammer. Den 9. april 1988 trådte Therese inn i en helt annen verden enn den hun var vokst opp i. Hun måtte venne seg til mye nytt. Tidlig vekking, nattlig bønn, fattigslig kosthold. For ikke å snakke om nye mennesker og alle klosterlivets regler og sedvaner. Likevel likte hun alt. Klausurens stillhet, en sparsomt innredet celle, en fattig ordensdrakt, tiden delt mellom bønn og arbeid, i taushet og ensomhet, bortsett fra 2 timer daglig under rekreasjon med kommuniteten. Alt var lagt til rette for at hun kunne være alene med ham hun elsket. Det var dette hun hadde lengtet etter. I hennes indre kalte Jesus stemme med stor kraft. Hun ville bli hans, helt og holdent, og gjennom denne foreningen bære frukt og frelse mange sjeler. I Karmels avsondrethet kunne hun leve skjult i kirkens hjerte. Og gjennom hver eneste en av sine kjærlighetsgjerninger og offer, styrke andre lemmer på kirkens legeme,
i deres eget kall og misjon. Fellesskapet som mottok henne bestod av 26 nonner med en gjennomsnittsalder på 47. Blant dem var det Thereses to eldre søstre, Pauline, som het søster Agnes, og Marie, som het søster Marie. Kommuniteten var forenet rundt det vesentlige, Jesu person og Karmels særskilte kall. Samtidig var de kvinner med forskjellige personligheter, livshistorier og sosial status, med ulike grader utdannelse og kultur. Det var synlige forskjeller i engasjement, iver og fromhetstyper. I spissen for kommuniteten sto moder Marie de Gonsaug. Hun hadde en sjarmerende personlighet, men var rigoristisk og streng både med seg selv og nonnene. I tillegg vekket søstrene Martin en viss antipati hos noen av de andre. Alt dette gjorde klostermiljøet svært utfordrende for Thereses delikate natur og høye idealer. Slik ble felleslivet for henne en anledning til å vokse raskt i hellighet gjennom en strøm av små daglige anledninger til å bli stadig mer Jesus-lik. For eksempel var hun helt fra dag én innstilt på at alle i klosteret var hennes søstre, uten forskjell. Hun ville ikke søke trøst og varme hos sine kjødelige søstre, men møte og elske Jesus i hver og en. Søster Therese foretrakk å gjøre godt mot dem hun ikke forventet glede, trøst eller ømhet fra. Jeg var en av disse. Likevel holdt hun seg ikke unna meg, men viste meg mye godhet, bevitner en av Thereses medsøstre, ydmykt i hennes saligkåringsprosess. Det er denne kommuniteten med sine sterke og svake sider vi kan takke for at Therese overhodet dyppet pennen, og at hennes skrifter ble gitt videre til oss. Denne unge, intelligente, men ufullstendig utdannede nonne hadde nemlig ingen forfatterambisjoner. Karakteristisk nok var latter hennes første reaksjon på forslag om at hun skulle skrive noe. Både hennes biografi og hennes dikt ble til fordi hun ble bedt om det av medsøstre, eller pålagt det av overordnede. Hennes skriftlige arv er da også ganske beskjeden. De selvbiografiske manuskriptene danner den viktigste delen. Manuskript A ble til på en anmodning fra Thereses søster, moder Agnes, som den gang var priorinne. Hun og eldstesøsteren Marie ønsket å ha skriftlig alle de både morsomme og dype barndomsminnene Therese fortalte om under rekreasjonen i klosteret. Therese begynte å skrive i januar 1895 og brukte kun sin fritid til dette, korte stunder om kveldene og på festdager. Etter hvert som hun fylte hver av de tre skrivebøkene manuskriptet består av, viste hun dem til søster Genevieve, søsteren Celine som hadde trådt inn i Karmel et halvt år tidligere. Søster Genevieve utfyller bildet med noen interessante detaljer. Manuskriptet var virkelig en familiesuvenir, og var ment bare for hennes søstre. Dette forklarer dets enkle familiaritet, samt inkluderingen av visse detaljer fra hennes barndom, som hun kanskje ville ha utelatt om hun hadde forutsett at manuskriptet ville gå utover familiekretsen. Hun skrev det som kom til henne, uten noen kladd. Den 20. januar 1896, dagen før moder Agnes' navnedag, ga Therese henne manuskriptet. Men med samme indre frigjorthet som alltid spurte hun aldri om priorinnen hadde lest i teksten eller hva hun mente om den. Perioden da dette manuskriptet ble til var for Therese rolig, men åndelig intensiv. Det var i løpet av denne tiden hun gjorde sin store oppdagelse av Guds barmhjertige kjærlighet. Den 9. juni i år 1895 fikk jeg den nåde å forstå bedre enn noensinne før hvor meget Jesus ønsker å bli elsket. Hun viet seg selv som offer til denne Guds kjærlighet. Etter dette følger en lang periode hvor hun føler en overflod av Guds kjærlige nærvær. Denne lykksalige tilstanden skulle vare helt til påsken 1896.
Men hvilken kjærlighet er det Therese tror på og forkynner? Først og fremst er det Gud selv, han som ifølge skriftene er kjærlighet og en barmhjertig far. Han er ikke en streng dommer som leter med lys og lykte etter våre synder, og hvis nåde man må gjøre seg fortjent til. Therese protesterer energisk mot et slikt gudsbilde. For henne er Guds rettferdighet identisk med hans barmhjertighet. Gud er rettferdig. Det betyr at han tar hensyn til vår svakhet, og at han til fulle kjenner vår naturs skrøpelighet. Det er derfor hun insisterer på at historien om synderinnen som omvendte seg og døde av kjærlighet, skulle føyes til hennes selvbiografi. Den illustrerer det hun ville forkynne, at hennes fundamentale tillit til Gud ikke skyldtes hennes fromme liv, og at et fullkomment svar på Guds kjærlighet øyeblikkelig dekker over en mengde synder. 1. Peters brev 4,8. Samtidig hører Therese stadig sterkere Jesu bønn, «Gi meg noe å drikke», og forstår at det er gjensidighet han tigger etter. Når han vier seg selv som offer, når hun vier seg selv som offer til Guds barmhjertige kjærlighet, er det for å stille denne hans tørst, for å glede ham, hvis kjærlighet er så lite kjent og elsket i verden. En naturlig konsekvens av Thereses gudsbilde var å leve i en uavbrutt kjærlighetsdialog med ham, og forvandle alt i sitt daglige liv, smått og stort, i kjærlighet. For henne er kjærligheten nemlig et radikalt valg i hvert øyeblikk. Det er enten eller. En halvhjertet kjærlighet er ikke kjærlighet for henne. La bølgene fra all den uendelige godhet som finnes i deg skylle over min sjel, og det i den grad at jeg blir en martyr for din kjærlighet. Det er ingen naiv, romantisk drøm. Mot slutten av sitt liv sier Therese, «Vår Herre døde på korset i angst og kvaler, og dog var det den vakreste kjærlighetsdød. Å dø av kjærlighet betyr ikke å dø i henrykkelser. Det var dette hun ønsket også for seg selv, fordi hun elsket. Men det å bli en martyr for Guds kjærlighet gjaldt fremfor alt her og nå. Å glemme seg selv, å være opptatt bare av å glede Gud, og ikke unnlate å gjøre et eneste lite offer, et blikk, et ord, og utnytte alt, selv de minste ting, og gjøre det av kjærlighet. Denne holdningen skulle bære henne resten av livet. Jeg har gitt alt. Lett løper jeg. Manuskript B er egentlig et brev til Thereses søster Marie. I september 1896 hadde Therese sin årlige retrett, som skulle vise seg å bli hennes siste. I løpet av disse dagene, under et indre press av store lengsler og åndelige aspirasjoner, skrev hun et spontant brev til Jesus på årsdagen for sine ordensløfter. Etter retretten til den sanset søster Marie noe, og hun ba sin lille søster om å dele med henne de hemmeligheter Jesus betror Therese. Som svar ga Therese henne sitt brev til Jesus, sammen med en innledning hun skrev for Marie. Disse to korte tekstene danner nå manuskript B. Therese skrev dette manuskriptet i en helt annen indre kontekst enn det første. Langfredag samme år hadde hun sin første lungeblødning, forårsaket av tuberkulose, et klart tegn på at døden ikke var langt unna. Therese tok imot budskapet med glede. Hun skulle snart være med ham hun elsket, ansikt til et ansikt. Men i påsken skulle et dypt mørke begynne å senke seg over hennes sjel, lik en tett tåke som fullstendig overskygger den himmelen hun var på vei til. Hun nevner imidlertid ikke noe av dette for sin søster. Forsiktig sier hun bare, «Iblant skjer det riktig nok at den lille fuglens hjerte overfalles av en storm, og den føler det som om den ikke kan tro. Hvilken lykke det er likevel å få bli der på samme sted, med blikket festet på det usynlige lys som skjuler seg for troen.» Disse linjene er et uttrykk for Thereses heroiske gudskjærlighet,
som lar seg lede i mørket, uten å vakle, uten å trekke noe av sitt offer tilbake. I en slik tilstand, som riktig nok på den tiden fortsatt kunne vike for lysere stunder, skisserer hun sin lære om den åndelige barndom, som hun oppdaget en gang på slutten av 1894. Resten av livet skal hun bruke mye energi på å presisere denne doktrinen, både skriftlig og muntlig. Marie misforstår imidlertid teksten, blir overveldet av intensiteten i Thereses lengsler, og sier åpent at hun umulig kan etterligne henne. Therese svarer med glød, «Mine lengsler etter materie er ingenting. Det er overhodet ikke det som behager Gud i min lille sjel. Det som behager ham, er å se at jeg elsker min litenhet og min fattigdom. Det er den blinde tillit jeg har til hans barmhjertighet. Kjære søster, forstå at hvis man vil elske Jesus og være hans kjærlighetsoffer, jo svakere man er, uten lengsler eller dyder, desto mer er man egnet for denne fortærende og forvandlende kjærlighetens virke. Det er nok å ville være hans offer, men man må samtykke i å bli fattig og uten styrke, og det er dette som er så vanskelig. Oppdagelsen av Gud som den barmhjertige far gir Therese mot til å hevde at det å overgi seg selv til Gud er nok. Men ordet overgivelse kan misforstås. Overgivelse er ikke det samme som oppgitthet. Det er et barns holdning foran Gud. Og hva gjør barnet når det møter et uløselig problem eller støter på en hindring? Jo, det løfter armen i været og roper etter hjelp. Hvis man overfører dette på det åndelige livet, kan det imidlertid melde seg en innvending. Har vi her å gjøre med latskap eller billig kvietisme? Til en av sine noviser forklarer Therese. Når et lite barn ønsker å klatre opp trappen dit mamma står, løfter det foten for å komme opp det første trinnet. Forgjeves. Det faller hver gang uten å komme videre. Samtykke i å være dette lille barnet. Løft din fot på nytt og på nytt, det vil si, gjenta anstrengelsen for å gjøre alt så godt du kan og klatre opp trappen til hellighet. Du klarer ikke så mye som å gå opp det første trinnet, men Gud krever fra deg bare din gode vilje. Snart, betatt av dine fruktesløse anstrengelser, vil han gå ned, ta deg i sine armer og bære deg opp til sitt rike. I dette geniale bildet sammenfatter Therese hele sin doktrine, sitt gudsbilde, sitt menneskesyn, sin definisjon av helligheten, forholdet mellom Guds nåde og menneskenes anstrengelser, samt kjærlighetens fundamentale rolle ved helliggjørelsen. Det er viktig å understreke at når Therese snakker om åndelig barndom, er det ikke noe man etter hvert skal vokse ut av. Det er den grunnholdning som alltid er nødvendig for å gjøre fremskritt i nåden. Jesu ord gjelder for hele livet. Den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal ikke komme inn i det. Markus 10,15. Thereses vei til hellighet, som hun selv kaller den lille vei, er en kort vei. Den eliminerer alle målbare avstander, og om den blir virkelig fulgt, stiller den en i umiddelbar kontakt med målet. Men den er slett ikke liten i den betydning at den i motsetning til en vei for de store sjeler er for den som vakler og søker kompromisser. Da ville det ikke være en kristen vei, for Kristi vei leder uten kompromiss til fullkommen kjærlighet. Denne veien har en eneste forutsetning, overbevisningen om at ens liv er meningsløst uten Gud. Dette forklarer mye av Thereses radikalitet. Kan du ikke gjøre store ting, gjør små, men for all del gjør alt som står i din makt. Helligheten er en overraskende, ukomplisert oppgave, selv om den krever trofasthet og besluttsomhet. Dette er Thereses budskap. Hun vil tenne en håpets gnist i hvert hjerte. Helligheten er tilgjengelig. Ja, den er ment for meg. Manuskript C
ble til som et resultat av moder Agnes' intuisjon om at Thereses skrifter hadde en verdi som gitt langt utover gagn og glede for hennes medsøstre. Hun overtalte moder Marie de Gonzague, som nå igjen var priorinne i klosteret, til å pålegge Therese å fortsette nedtegnelsen av sine minner, slik at de omfattet mer av hennes ordensliv. Therese begynte å skrive denne teksten i begynnelsen av juni 1897, da hennes tuberkulose allerede var kommet inn i siste stadium. Hennes høyre lunge var helt fortært av sykdommen, og blodige oppspytt kom daglig. I motsetning til manuskript A skrev hun manuskript C kontinuerlig på dagtid og gjorde det veldig flittig, selv om det tæret på de minimale krefter hun ennå hadde. Etter hvert måtte hun gi opp en penn hun ikke lenger var i stand til å holde, og hun avsluttet manuskriptet med blyant. Selv om Therese nå skriver i full bevissthet om at teksten vil bli publisert etter hennes død, er hun like enkel og spontan som da hun skrev manuskript A. Hyppige besøk fra sykesøsteren og novisene innebar stadige avbrudd, som gjorde oppdraget enda mer slitsomt, og viser seg i en viss uorden i manuskriptet. Likevel har jeg sagt alt det jeg tenker, bekrefter hun til moder Agnes. Allerede i den første halvdelen av juli leverte hun skriveboken til priorinnen. Therese skriver ikke om sine fysiske lidelser, som nå blir stadig større. Om dem hører vi derimot fra hennes medsøstre som ledsaget henne i de siste måneder. Det er de som i de nedskrivne siste samtaler med henne vitner om hennes heroiske nestekjærlighet og tålmodighet midt i stadig voksende smerter. I juli forverret hennes tilstand seg voldsomt da sykdommen angrep venstre lunge og tarmene. Dette martyriet, som datidens medisin ikke var i stand til å lindre, var ledsaget av det dypeste åndelige mørket som varte til slutten av hennes liv. Bare noen få av søstrene kjente den gang til denne prøvelsen, som Therese forteller om i manuskript C. På dødens terskel bekjenner Therese at hun har mistet troen. Nå klarer hun bare å elske. Hun ser ikke lenger Gud med troens lys, men føler fortsatt en kjærlighetsbrann for ham. Dermed mister hennes ungdommelige beslutning om å ta imot som sin misjon det å være kjærlighet i kirkens hjerte, hele sin sentimentale overtone. Hennes vedvarende gudsforhold viser at Therese ikke mistet troen, men opplevelsen av religiøs trygghet og visshet om Guds nærhet. At hennes tro ble kledd naken lik Jesus på korset. Hennes ordens store lærer, den hellige Johannes av Korset, ville kalt nettopp en slik naken tro for den dypeste og sanneste. I denne indre og ytre smeltedigel vokser Thereses uselviske kjærlighet uten hindringer. På tross av at denne prøvelsen har fjernet all min glede, kan jeg likevel utbryte: Herre, du fyller meg med glede med alt du gjør. For finnes det noen større glede enn å lide for din kjærlighet? På sin dødsdag sier hun til moder Agnes: Jeg angrer ikke på å ha viet meg selv som offer til kjærligheten. Tvert imot. Men dette er ikke alt. Therese overrasker leseren med å oppfatte denne prøvelsen som en ytterligere misjon. Hun anser seg selv som en søster for dem som frivillig har fjernet seg fra Gud. Hun er villig til å ha fellesskap med dem i deres mørke, bitterhet og håpløshet, og bære dem frem for Gud i stedfortredende kjærlighet. For hvis kjærligheten løper forbi troen på veien til det endelige målet, og overlever selv troens død, da er den i stand til å omfavne også de ikke-troende og deres vantro. Selv i sin grusomste prøvelse tenker Therese i flertall. Det lange kapitlet om nestekjærligheten, som opptar halvparten av manuskript C, taler for seg selv. Det samme gjør hennes medsøstres vitnesbyrd om hennes holdninger hele ordenslivet igjennom. Hun lever og dør for de andres lykke og frelse. Slik blir klausurens trange landskap, som nå er redusert til hennes sykeseng, til en misjonsmark,
for et brorskap uten grenser. Therese har mye å forkynne i vår tid, preget av, som den er, av individualisme og egoistisk likegyldighet. Og hun har mye å lære oss kristne. Thereses lidelseshistorie skriver også det siste kapitlet i hennes doktrine. I prøvelsen blir hennes lille vei til en nøkkel til alle dører som vil stenge henne inne i angst og fortvilelse. Hennes barnlige tillit gir henne frihet i forhold til alt, til lidelsen, til fremtiden, ja, til selve livet og døden. Gud, den barmhjertige og kjærlige far, har kontroll over det som skjer med henne, og det er nok for henne. Hun kjemper ikke, hun lar seg bære. Den eneste nåde jeg ber om er at jeg aldri må krenke deg. Nei, denne boken er ingen alminnelig selvbiografi. Midt iblant oss står Therese, den store lille helgen, kirkelæreren for våre forvirrede tider. Hun er lik det lille barnet Jesus stilte midt iblant sine disipler for å vise dem veien til Guds rike. Thereses tvert gjennom evangeliske budskap har kraft til å inspirere oss til et mer autentisk gudsforhold og til en mer gledesfylt hverdag. Det kan hjelpe oss til å møte livets komplekse realitet på en mer meningsfull måte. Den lille hvite blomsten både utfordrer og oppmuntrer. Hun opplyser med den visdom ovenfra som fikk Jesus til å juble i ånden og si: «Jeg priser deg, Far, himmelens og jordens Herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige, men åpenbart det for de umyndige små.» Lukas 10, 21. Amen.